Hei, og velkommen til Naturfag Rocker med PK, og PK det jo meg. Vet du hva? Nå vi i garasjen min, og her gjør jeg ganske mye kule eksperimenter. Og jeg har jo tenkt å vise dere noen selvfølgelig som du kan gjøre hjemme, og noen som du ikke kan gjøre hjemme. Og det ikke alltid jeg i garasjen heller, for den saks skyld. Men vet du hva, i en garasje så det jo alltid så veldig mye kult, vet du. Og hvis du har lyst til å liksom få vite når jeg legger ut en video, vet du, så bare trykk på den der abonner-knappen her nede et sted. Så får du vite det med en eneste gang. Og husk det da, at naturfag rocker. Hei, vi ses! Ha det!